팍팍이 거기요. Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Jeg er pakketaperen, eller hva enn dere vil kalle meg. Jeg er i hvert fall ikke pakkekongen, det kan vi definitivt fastslå. Uansett hvor mye jeg grinder weekly squad battles, jeg får aldri noe bra i pakka uansett. Men i dag så har vi rewards som vi skal da åpne. I dag så har vi da squad battles, eller for meg. Men det blir jo samme dag for dere da, for så vidt. Torsdag igjen så kommer det nye weekend league rewards. Men dessverre så har jeg ikke fått så bra belønninger som sist. Psych! Vi har faktisk fortsatt Elite 1 Squad Battle Rewards. Med da 39.800 coins og 2 megapakker. Og ikke minst så finisher vi Gold 1 i Weekend League, som da vil gi oss 200 pakker og da 50.000 coins. Vi har virkelig lagt inn en skikkelig innsats for å få de her belønningene. Og hvis ikke det fortjener en like, så vet ikke jeg. Derfor synes jeg du skal ta og legge igjen en like, fordi at jeg faktisk gidder å spille Squad Battles og Weekend League med utallige kamper i løpet av uka, sånn at dere skal få noen OK belønninger å se på. Og så pakker jeg bare noe shit i pakken. Uansett, jeg gjør mitt beste for dere, og det håper jeg dere setter pris på. Så da har vi noen pakker her i storen. Vi har da blant annet 2 megapakker, i tillegg til 2 pre-order packs fra Icon Edition. Jeg tror vi starter med de Icon Edition pakkene, og så tar vi og går over på megapakkene etterpå. Er det mulig å få en board fra en av de her pakkene? Vi får det på den første. Spørsmålet er det en god spiller? Ja, det er Kagawa. Jeg tror ikke det er noen andre japanske boardspillere. Så Kagawa var en litt skuffende boardspiller, det var det, men det er fortsatt board da. Hvor trøkt ned jeg blir av packlocken min, at jeg velger å se lyst på hver minste lille ting jeg får. Det er så trist det faktisk livet mitt. Så lagrer vi den pakken her, og vi går over på den andre pre-order packen. Klarer vi back-to-back board player? Det gjør vi ikke. Og det er faktisk non-rare. Hæ? Det må være noen som er rare som er lavere enn 79. Ellers er det for dumt. Jeg kan ikke få ingen rare spillere. Det går ikke. Det går ikke. Det går faktisk ikke. What? Ikke en eneste rare spiller i hele pakken. Fuck you. Ok, så EA hater meg tydeligvis, men vi har fortsatt 2 megapakker igjen. Hvis jeg klarer å få en board på dem her, uansett noe som ga, så skal jeg se meg fornøyd. Det eneste jeg gleder meg nå til er Weekend League Rewardsene med 200 pakker. Det er det jeg ser frem til. Men her er i hvert fall første megapakken. Kan det være en board? Det er det. Det er en board. Det er en board. Nice. Please. Spania. Keeper. Altså, livet mitt er faktisk, det er så trist akkurat nå, så forbannet trist. Åh, wow. Ja, ja, men vi fikk jo i hvert fall en board, gjorde vi ikke det da? Altså, når du får board, Spania, keeper, jeg vil ikke ha Senjo da, jeg vil ha De Gea. Vi har den siste megapakken her nå, kan vi avslutte Squad Battle Rewards-ene våre med noe sjukt? Det er board, nok en gang. Please, vær så snill, ikke noe troll eller noe dårlig fransk. Spiss! Åh, noe sett! Jeg var sikker på at det var Giroud jeg kom til å få. Jeg var sikker på at det var Giroud, så jeg bare stoppet opp. Bro, freaking Lacazette. Altså, jeg bare ventet på at det skulle være Giroud og en tidenes troll nok en gang. Men så er det freaking Lacazette. Hvor mye er denne gutten verdt? Bro! Bro! Kødde du noe, eller? Dere aner ikke, skjørteliten min har vært så sinnssykt på bånd på grunn av den elendige packlocken min. Alle som feirer å kalle seg pakkekongen. Og så sitter jeg her som en jævla pleb. Og så får vi Lacazette! Åh, yes baby! Nå er jeg en lykkelig mann. Vi lager inn pakken før jeg klarer å discarde den på magisk vis. Oh my god, jeg er så lykkelig!
Så yes, vi har fortsatt Weekend League-belønningene våre å se frem til. Jeg sier meg allerede fornøyd, og det er litt sykt med tanke på at vi har fortsatt 200 koppakker igjen å åpne. Men yes, vi avslutter nå på mandag, og så hopper vi over til torsdag. Og da var vi endelig kommet til torsdag, eller nei, det er fredag faktisk. Weekend League-belønningene har endelig kommet, og vi skal innkassere dem. Herregud, så hype det etter de belønningene vi fikk for Squad Battles med Lacazette. Som dere ser, så er jeg da solgt den. Vi har en del mer coins enn vi hadde sist. Før vi innkasserer belønningene, så fikk jeg da et spørsmål i en video tidligere i uka her, om jeg kunne gjøre en Q&A. Og på denne videoen i kommentarfeltet, så kan dere da stille noen spørsmål til meg til en fremtidig Q&A-video. Jeg tenkte det var ganske greit, siden det er veldig lenge siden jeg har gjort en Q&A-video, og det er nok kommet inn en del folk som ikke har blitt kjent på meg sånn ordentlig i forhold til en Q&A. Så gjerne, hvis dere har noen spørsmål dere vil stille meg til en Q&A, så sleng dem ned i kommentarfeltet på denne videoen, så skal jeg se hva jeg har gjort. Jeg tror egentlig vi bare tar og innkasserer belønningene med en eneste gang. Det er ingenting å vente med. Gold 1 for første gang på FIFA 18, og vi får da 50.000 coins, pluss 2 jumbo-pakker med sjeldne spillere, altså 100 koppakker. 200 koppakker. Jeg forventer board fra begge to, og jeg håper på en walkout fra en av dem. Da vil jeg si meg ganske godt fornøyd, med tanke på at vi faktisk fikk laget set i Squad Battle Rewards. Ja, vi bare tar og åpner den første pakken, og så venter vi og ser. Det bør i hvert fall være board, og det er det. Fin start. Ok, skal vi se her nå. Brasil, midtstopper, please, Thiago Silva. Nei, ikke det, nei. Miranda, men ja, det er walkout faktisk. Jeg tenkte ikke på. Miranda er faktisk walkout. Det er langt ifra den beste walkouten. Det finnes mye bedre. Men vi har faktisk fått en walkout, så det er ikke så alt for dumt. Kanskje kan det være noe annet bak Miranda. Det håper vi i hvert fall på. Draxler, Bastost. Tja, ikke sånn ekstremt bak Miranda for så vidt. Gaitan. Ja, her er egentlig det vi får. Ok, kan vi få noe som er bedre enn Miranda? Ok, please. Please. Det er board nok en gang. Det er bra. Come on. Italia. Sentral midt, Marquisio. Verratti! Det er walkout. Det er walkout, er det ikke? Ja, to walkouts! To walkouts! Det er faktisk to walkouts. Så jeg klager ikke på det, ass. Kan det være noe annet? Åh, to informs! To informs! Det er liksom to elendige informs. Det skal jeg ikke legge skjul på, men det er fortsatt en walkout, to informs. Ja, ikke så mye annet, men nei, jeg er brukbart fornøyd, altså. Dette er helt ok. Helt absolutt ok. Han selv får, mellom 30-35, ser det ut som. Rett over 30, muligens. De her tipper jeg går for discard, skal du ikke se bort ifra. Men jeg tror nok jeg blir å ta vare på dem, så kan de eventuelt bruke sine SBC-er senere. Hvis det eventuelt skal komme noe, men ja, de går for discard, så jeg bare velger å ta vare på dem. Nå tar vi over og lagrer alt sammen her, og så tar vi og sender resten til transfer list. Så yes, jeg er faktisk fornøyd, selv om de to walkoutsene vi fikk var ikke de aller beste, så er det absolutt ok, altså. Jeg tror det er mange som ikke får walkouts i hele tatt fra 200 koppakker, så jeg tror vi skal si oss fornøyd. Så en absolutt, jeg begynner å bli litt mer fornøyd med packlocken min. Selvfølgelig, det er ikke noen sånne ekstreme ting, det er ikke sånn Ronaldo-messig, men jeg synes packlocken min har kommet seg litt i denne videoen, så jeg håper at vi kan fortsette denne trenden. Så yes, hvis dere likte videoen her, ta gjerne og sleng igjen en like og abonner for å få med flere videoer fra meg, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre! Ha det bra.